Jeg skal vise hvordan vi kan løse og føre en eksamensoppgave. Side 232 i læreboka, oppgave E45. Markus og Anita skal undersøke hvordan temperaturen faller i varmt vann som får stå for seg selv i romtemperatur. De varmer opp en viss mengde vann og leser av temperaturen av og til. Resultatene ser du i tabellen nedenfor. Tid i minutter og temperaturer i grader Celsius. De skal bruke regresjon til å lage en modell for temperaturen T av x, målt i grader Celsius, som funksjon av tida x, målt i minutter. Markus lager en lineær modell, mens Anita lager en eksponentiell modell. Når vi får dataene presentert sånn, så vil vi alltid få x-verdiene i første linje, i første rad, og y-verdiene i andre rad. Og da må vi åpne GeoGebra for å løse den oppgaven her. Det første vi må gjøre er å vise regnearket, og så legger vi inn tallene her. Sånn. X-verdiene i kolonne A, og y-verdiene i kolonne B. Legg merke til at jeg bruker desimalpunktum i GeoGebra. Så merker vi de kolonnene og velger regresjonsanalyse. Og analyser. Og her får vi da opp, skal vi se, lineær. Noen ganger får vi, det spørs litt, hvis vi har jobbet før, så får vi kanskje opp en funksjon. Hvis vi ikke har jobbet noen ting, så får vi opp bare punktene. Her har vi den lineære, velger den her, modellen. Det som kan være gjort nå, er å ta en skjermdump, sånn at vi tar vare på det resultatet vi har funnet. Her har jeg limt inn bildet av skjermen, og så skriver jeg hva jeg har gjort. La inn dataene fra tabellen i regnearket i GeoGebra, x-verdien i liste A og y-verdien i liste B. Merket kolonnene og valgte regresjonsanalyse. Valgte deretter lineær modell, og programmet fant modellen til Markus. Og i oppgaven stod det at modellen skulle hete T av x, så i stedet for y som det står her, så skriver jeg T av x som navn på modellen. Og da har jeg begynt å føre, og det her er nok informasjon til å si hva jeg har gjort. I oppgave B så står det at vi skal finne Anita sin modell, og hun skulle ha lineær modell. Så kan vi egentlig bare velge, nei, hun skulle ha en eksponentiell modell. Velger vi den, og da får vi den opp. Og så skriver vi inn den vi har gjort her. Valgte modell på nytt, eksponentiell nå, og programmet fant Anita sin modell. Så skriver vi her også T av x, og så har vi skjermdump. Når vi nå skal vurdere hvilken av modellene som passer best, så må vi se hvordan grafen passer til punktene. Anita sin modell passer godt, fordi grafen går igjennom eller berører alle punktene. Det ser vi ikke er tilfellet med Markus sin modell. Her er det noen punkter over og noen under linja. Og da skriver vi rett og slett det. Så i oppgave D, skal vi se, før vi går til oppgave D, så skal vi finne temperaturen i vannet etter 20 minutter. Og da må vi altså bruke den modellen vi synes var best. Og da kopierer vi den til grafikkfeltet. Sånn. Krysser vi ut dataanalysen og regnearket. Og så må vi sette navn på aksene her. Skal vi se. X minutter på x-aksen og i grader Celsius på y-aksen. Justerer vi litt på aksene her, så at vi får fram både x- og y-aksen. Så må vi huske å dra inn funksjonsuttrykket. Det skal alltid være med. Sånn. Så står det i oppgave D, hva var temperaturen i vannet til 20 minutter? Minutter, det har vi langs x-aksen, så vi får altså oppgitt en x-verdi. Og når vi får oppgitt en x-verdi og skal finne y-verdien, skriver vi inn den x-verdien vi har. X lik 20. Får vi opp den linjen her.
Vi kan bruke skjæring mellom to objekt. Markerer både grafen og linja, og der finner den punktet A. Nå drar vi inn punktet, så at vi ser verdiene her. Og da ser vi at etter 20 minutter så er temperaturen 48,36 grader. Den andre oppgaven var, hva var temperaturen i vannet? Når var temperaturen i vannet 65 grader? Her får vi greie på temperaturen. Det er en y-verdi. Da legger vi inn her. Y er lik 65. Så gjør vi akkurat det samme. Skjæring mellom to objekt. Nå er det den horisontale linja. Og grafen. Og vi får B. Og da ser vi at det tok 4,29 minutter før temperaturen var 65 grader. Når vi kommer så langt, så går vi på rediger her, og kopierer grafikkfeltet til utklippstavla, så at vi kan lime den inn i Word-dokumentet. Her har jeg skrevet det jeg gjorde. Det er nok til føringa, legger inn linje x lik 20, bruker verktøy skjæring mellom to objekt, og finner skjæringspunktet A. Så må jeg forklare hva det forteller oss. Det er at temperaturen har blitt ca. 48 grader etter 20 minutter. Kopierer omtrent det samme som jeg skriver i 1 i 2. Og her finner vi skjæringspunktet B. Det forteller at det tar ca. 4,3 minutter før temperaturen er 65 grader. Så har jeg limt inn grafikkfeltet her. Med navn på akser, funksjonsuttrykk, punkter med verdier og alt sammen. Her ser vi at navnet på funksjonen har ikke fått navnet T. Det betyr ikke så veldig mye. Hvis vi vil presisere det, så kan vi skrive at funksjonen h av x er det samme som t av x.